virkelig, virkelig så nærmer det seg for Brann da vi får se om Rasmussen og Heltene Nilsen og resten av Brannlaget leverer I dag. Her det strålende overlapp og innlegget. Der sitter det tidlig, og det selvfølgelig Mathias Rasmussen som gjør det. Og den kommer allerede etter 3 minutter spill. Og det glimrende Brann-fotball. Og det nyervervelsen Tore Pedersen som kommer seg rundt på høyresiden, slår 45. Og der inne, der må du passe på Rasmussen. Periode. Kommer Brann på venstre siden. Wolfe chipper den inn på bakre stolpe. Rasmussen til Finne! Han fremdeles ikke over. Finne igjen! Helten Nilsen! Der det over, og der holder Sjøeng den. Men en trippel mulighet for Brann. Rasmussen med serven, Seri Larsen! Og så det straffespark, det det! Seri Larsen som stiger til værs. En god redning fra Sjøeng. Så det... Ja. Han har bare en oppgave å gjøre her. Og det løser han på elegant vis. Brannkapteinen 2-0 rett før pause her. Sivert Heltene Nilsen. Vålerenga og Fagermo. De går inn til pause her med en liten pipekonsert, faktisk. En antydning i hvert fall, for det har ikke vært bra det hovedstadsklubben har levert. Men Brann, de må være veldig, veldig fornøyde her med 2-0 til pause. Han går seg fast her. Strand får frisparket, Hornmyre. Bjørdal rasende. Så ut til å være på ball der. På høyre siden nå. Her Heggebø. Og det fin fotball. Og så smeller det! Og det 3-0! Og det Blomberg! Og det fest I hovedstaden, men ikke for Vålerenga, men for Brann. Jatta. Det godt gjort. Bekke Risnes! Ja, like utenfor. Men det det nærmeste Vålerenga har vært det. Så setter han I gang hurtig på Thorvaldsen. En glimrende ball, og her kan Vålerenga få en kjempemulighet. Han kikker opp Thorvaldsen og prikker Dikko Egg! Ja, det en vakker scoring! Og det de tre unge gutta på topp som viser seg fram. Og det Siri Jatta som reduserer. Men det der får hjemmefansen opp av setene. Ja, det glimrende. Det rett og slett en kontring. Satt ut av læreboka. Det innlegget der fra Thorvaldsen. Dikko Eng inn på Jatta. Som fortsetter å score på hodet. Vassberg, se på denne fotballen her. Det det du får med Niklas Vassberg. Han har muligheten til å bare åpne opp forsvar helt på egen hånd. Hele matchen peker og styrer og steller. Og Brann så definitivt I rute de til cupkampen mot Haugesund. 3-1 mot Vålerenga på deres egen hjemmebane. Mens Fagermo, de har mye, mye å rette på. Men det ennå 38 dager til seriestart mot Ålesund. Og neste treningsmatch for å rette på ting for Fagermo, det mot Fredrikstad. Mens Brann altså I fullt alvor neste match. Men dagens kamp virkelig, virkelig imponerende.